Feminismestund nummer 20. Vi lauser her for kongabok om Ahab og Jezebel, hvordan hun misbrukte hans myndelaga. Gjør det ting som hun ikke har rett til, ikke har myndelaga til, og lei. Satan brukte henne. Vi tar også lese i åpenberingen 2 her som Herren skriver i breven til Møgnøten til Tøyro. Jeg har møtet her at du tålerst disse kvinnerne, Jezebel, som kallar seg selv en profetinno. At du løyver henne, ja, at du tåler henne. At du løyver henne at tala, at lære, eller fralære, og at tøla talerne munner til at fremja hårdom, og til at eta ting slåtteroffra skurkoton. Munde at han kona øyda Jezebel, og tuja tiro, heldet du virkelig hun Jezebel, eller kallar herren henne fyrir Jezebel, tuja at hon hei eikjenner som luktust Jezebel i Gamla testamentet fyrir kongabok. Det trykker jeg. Jeg trykker ikke at endelig noen kona ut i Møgnøten pjørst at øyda Jezebel. Hon var jo en høytningur. Hon var ikke av jødiskar tjau. Kanskje at hun Jezebel, men jeg trykker ikke til poenget vi at hennes navn vil tidsi fram, og navn hennes just Jezebel. Tøytningen av at hennes navn Jezebel en gyplig tøytninger, ta det vil tidsi fram, og stendur i Guds åre, i åpenberingen 2. Og den tøytningen at hun taler og lærte, og talte og avverskei og en høyla møgnjøt han forkjærsta veien under satans kraft og gjør det ting som ikke er myndelaga til i høver. Herren har jo møtdømt at det løyde henne at lære for det første. Fralære altså. Og så herutfra så kom alt hit. Jeg tror det så at tagemann byrjar at slakka atur, at djeva ut, eller slakka fra tog som skrivastendur. Tar man gjør til, nei, det er ikke farlig om man hever koner som eldstar. Ja, så rævlig stått til at du hever en koner som pastor. Og Guds år sier, der skulle du først ikke være eldstar, edla degnar, edla pastorer, edla fralærere. Guds år sier enda at det skulle teia. Men så slakkar man, inntil man bare, hva skal jeg, Guds år noen tøtning. Vi brukar det. Vi brukar Guds år, som okkun finnes for godt. Og stedet for til øyre være så, vi gjør okkun under det. Og det styrer okkun. Det myndløsning i okkun. Vi har det ikke bare under armen, eller nær sagt under foten. Nå vi skulle ha det i hjertan. Elska det. Vira det. Alt Guds år, alt Guds på, alt som det alt. Alt. Nå, jeg trykker til at han konan her ut i Tøyre vil kalla Jezebel. Til at hun har Jezebels anda, den opprørska feministiska djevelen her. Og hatt en ande. Man merker det vel. Og at det kommer inn i hva en krauk nå. At det hatt alle stedene. At det har vært talt og varst. Og tror det andre hvis du taler mot det.
Ja, jeg kan si at jeg vet altså hva Guds ord sier ur permo i permo, jeg vet hva stande. Jeg vet hva Gud stender, han stender akkurat her som han sier i åresøynen, og han anstigt for de som tingene enn, og han mener det samme enn, hans linjer, hans regler der som enn, tid av brøtt der, tid av draknei, kvarje, heila frette, alt. Alt babsaner i flere endan, men bænkje fyrir ta nøysene for å begynne drakna. Men nekværs nær som lustig sier at det ultra-ortodoxa eller fundamentalistiska, ultra-fundamentalistisk. Peter Rockman og Brian Denlinger og tar amerikanske baptistaner som baptist, ikke brethren, ordentlig baptist. Tar, altså, det simpelt den, ja, men det som skriver stendur til det som ferdig. Her har vi ikke snakket om. Her har vi ikke raffle om, altså. Koner slipper ikke til alle. De slipper ikke sitte som eldste eller pastorer eller nækker. Så jeg skriver stendur ferdig. Det er ikke opp til diskusjon noen gang. Det er svære vi finner ut av toften under John 6 fors fra den gamle mannen her. Ja, men det er stendur skriva. Og det var altså punktum og utdragstegn, altså her var han ikke lest rett. Det er stendur skriva. Guds ord øyneste myndeløgjen. Guds ord myndeløgjen. Her er ikke annar. Her er ikke annar. Tror du ikke myndeløgje? Er jo ikke myndeløgje? Tu er ikke myndeløgje? Du heldur det være som var ikke kvært. Jeg vet at jeg er ikke. Henta bøysen myndeløgje. Henta ned. Hun er alle myndeløgje. Da er man fullkomna fri. Og man har rett. 100% rett. Ja, men altså, har du ikke lært å lese? Jeg har lært å lese. Begge førest og engst, norsk, svengst, dankst, uslengst, tokst og frangst. Jeg har lært å lese. Jeg klarer enda å sindre latin. Så ikke okkur 4-5 latinskår. Jeg hadde lugget hatt i franskån, hadde lugget hatt i enskån, og hadde lugget hatt, og jeg synes ikke stålen her og her. Jeg forstand det bare. Jeg hukte på gåtest fra R300, hadde her, hadde som uslandsk, hadde som tokst, hadde som engst, hadde lugget enda føreskån, og så kan du tog at hva skal hadde betyr hatt og hatt. Og det gjør det. Gåtest fra R300. Ja. Hette myndløgjen. Øynaste myndløgjen. God øyn, god hever ikke fløyre, motstrujende lovartekster. Det King James Bibelen. Det King James Bibelen. Det hva det Og føreska King James, som fyrir til prentingar nå. Ja, Holstuttatøy. Som fyrir til prentingar. Charles prentaren som han finner jo en annan prentare, en gåan prentare. Som tar ordentliga bibler, altså. Han skal seimast, ikke løymast som en telefonbøk, kommer seima, og godla, altså, lever permo og ta høyla alt, altså. Jeg får 20.000. Avkjebis. Ja, bare bøyde ut. Gods år. Hvis jeg Amerik ikke vil bombaren, det er verda. Det er verda splatta til Babylon. Splatt. Bøyer atana, bøyer, bang, høyla fræte. Og så kommer 3 verda bare der, så vil Europa også bomba. Paris, København, London, splatt. Kan se det. Det er ikke bare det som jeg halte, det er som jeg var til ferie hente. Det er bare en spørning om tog, det er helt stort tog. Noen få år, 2 år, 3 år, jeg var ikke ansvarig. Men,
stande trygt. Helt og myndelig trygt. God vi tala, og vi har jo øtlandsar år. Og jeg minnes hva alt stendur, jeg vet hva stendur her. Og god lujer ikke. Og jeg vet sannlagan om allting. Allting, som han har sagt. Og jeg vet han har rett i allun. Og alt som sier nok annet er jo kaldsvart satans lignare. Og han sier, hvordan fitt er du å gjøre, spela fitt og lukta vel og letta så fint ui og ditten datten. Og ljøva så smørmjuk. Ta er det farligast. Ta er det farligast. Da skal man ha snevlen vitt, om man skal se der. Nå er Jesubel, ja. Nå hun øyde Jesubel, til hun hei Jesubel anta. Den vemmeligaste konan og i gamla testamentet. Den godligaste til Sara, for at Petrus brev tro til hevd og hørst. Til henne godliga koner skulle lydjast. Men kvært, hvordan ser støvan ut i hese sørste og frafallstøy? Jesubel stender opp i kvørn talarstålet. Jesubel stender og lærer, og smikrar og tvattlar. Og stått om nyrdøyle. Her stod jeg ikke inn. Ikke mot førerføt. Aldri. Det var omgang det gjør helt. Jeg spruk for deg. Her var Guds bøk. Og han har for 2 år siden kjøtt å få. Pladaske postkassan, bønn frem han. Legg så les. Den davne klodde.